Da er det på tide med et sponset innslag om regnskap. Det har vi snakket om mange ganger før, men det er så utrolig viktig. Så det er en sånn ting som ikke kan bli sagt mange nok ganger. Og som du kanskje har hørt på podcasten før, så har vi et samarbeid med TrippelTex, som er et stort norsk regnskapsprogramselskap som gjør det mulig for deg å gjøre det meste selv. Jeg vokste opp med regnskap og har det nesten i blodet, og regnskap er en sånn ting som historisk sett har vært utrolig dyrt. Med TrippelTex gjør du brorparten av arbeidet selv, systemet gjør resten, og det blir billig og enkelt. Så sånn som det her systemet er bygd opp, så er det modulbasert. Så det du trenger betaler du for, og det du trenger blir automatisert for deg. Spesielt det som er viktig er jo selvfølgelig kommunikasjonen opp mot Altinn, opp mot Brønnøysundregisteret. Det er alltid et mareritt å fylle ut skjema. TrippelTex gjør det for deg. Har du lyst til å legge på ansatte, så legg du på moduler for det. Har du lyst til å legge på mer kompleksitet, så legg du på moduler for det. Og det er det fine med de her moderne regnskapssystemene. Det er at du betaler for det du får, og det er det TrippelTex er, et moderne regnskapssystem. Hvis du har lyst til å prøve TrippelTex, så kan du få 14 dager gratis prøve på trippeltex.no/gratis, og det staves trippel, altså TRIPLETEX.no/gratis. Så da får du prøve hvorfor, hva er det, 70 000 kunder, og alle de tingene kan ramse opp av lønnssystemet og alt mulig. Du skjønner hvorfor folk bruker det. Da er det slutten på det her, sponset innslaget. They mistook leverage for genius. Leverage for genius. I would recommend Japan. The governments don't rule the world. Goldman Sachs rules the world. Dette er episode 197 av podcasten Tid er penger, en podcast med Peter Warren. Jeg er dessverre produsent, og i dag handler episoden om... det er en litt spesiell episode, fordi at det tok 4-5 timer å ta opp litt over en time. Vi hadde veldig mye tekniske problemer grunnet en storm i Miami. Så om episoden er litt oppstykket, jeg tror ikke den er det, men hvis den er det, så er det småsaken. I dag handler det om markedet og snakket om det her er litt sånn om makrotallene opp mot markedsreaksjonene og alt som har skjedd. Ellers så har jeg Peter inn på en konferanse i Miami som han går i dybden på. Til slutt er det litt snakk om geopolitikk i USA. Men det er bare å komme i gang med episoden. Må jo også si at det her blir tatt opp på søndag før markedene åpner. Men nå legger jeg litt. Før vi starter så har vi et kommersielt lite budskap. Men det er et kommersielt budskap som igjen tror jeg er verdt å høre på. Vi prøver jo at alle våre kommersielle samarbeid skal ha verdi. Så vi har samarbeidet med IG i mange, mange år. Og de har kommet tilbake nå i det siste. Og IG har bare blitt et bedre produkt. Og en av de tingene som de fokuserer mye på, det produkt som heter Turbo 24. Vi har snakket om det flere ganger, men det er flere ting å snakke om med det her. Så Turbo 24, Turbo Warrant, kall det hva du vil, det har noen spesielle egenskaper som gjør det attraktivt. Så for det første så kan du, sånn som med opsjoner, men på enklere vis, kan du vite hva du kan tape, men kan ha eksponering for å flere doble pengene. Det er det ene elementet. Så ofte egner det seg godt for relativt små investeringer rundt veldig spesifikke ting. En annen sak, derav navnet 24, er 24 timer i døgnet, 5 dager i uka, kan du trade en stor del av de her produktene, unntaket aksjer. Men på grunn av at du kan trade de her døgnet rundt, så kan du bruke det som hedging mot andre produkter som er, markedet er stengt og ikke har tilgang til, og du har også mulighet for å få med deg bevegelser, for eksempel hvis mange er jo interessert i å være med på den asiatiske åpningen og diverse ting. Så det at det er 24 timer i døgnet tradebart er bra. I tillegg så har du jo et du kan ha stopplås, men det er fint med knockout-nivået. Det betyr at du taper alt. Det høres ikke fint ut, men du vet akkurat hva du risikerer. Så hvis du investerer en bitteliten del av din totale portefølje, så hvis du har rett at det går riktig vei, så vil det kunne gi deg en betydelig oppside. Og den posisjonen kan du holde i lang tid, og det kan gi veldig stor oppside. Spesielt hvis du treffer en bevegelse. Men det er også det at du vet hele tiden hva du kan tape. Det er ikke noe tvil om det. Så hvis du har lyst til å teste IG sine Turbo 24-kontrakter, så går du på ig.com/no, eller google IG, det er det jeg gjør. Ja, da er det vel femte eller sjette gangen vi har sending over Atlanteren, og i dag sitter du i, hva det kalles, DeSantistan.
det sant i stad. Ja, Miami hvor værskiftene har vært ganske enorme. Det var 28 grader da vi landet om på mandag kveld, og var oppe i 32 grader her forleden dag, og så kom full storm i går. Når vi snakker om full storm her nede, så mener vi full storm. Å si på den måten, når surferne har trukket fra stranden og surfer i barnebassenget på hotellet, og da snakker vi ikke om motstrømsbasseng, så da vet du at det blåser. Så... Er det seriøst at folk surfer i bassenget, eller er det som du sier for å være til? Men er det skummelt når du skal reise tilbake og alt sånt? Nei, det vet jeg ikke, men du kan si at vinden var så kraftig at folk klarte ikke å gå mot den. Enkelte, altså de lente seg frem, og hadde du en handlepose, så virket den som en sånn bremseskjerm. Altså, det var ikke mulig å få det med seg. Altså, poser i sånne kommunale søppelkasser, de inverterte og hang som ballonger eller fallskjermer. Det bråkte noe voldsomt. Så, jeg glemte også, siden jeg tenkte ikke på at du skulle til Miami, men du har ikke lyst til å dra innom Mar-a-Lago og kjøpe litt merch? Ikke det hele tatt. Det er jo mye lenger. Få Trump som gjest, det hadde vært artig. Ja, det hadde vært fantastisk. Nei. det er et stykke lenger nord, da. Så, men det var faktisk en som var i Trumps regjering, var på denne konferansen. Han varte i 11 dager. Han sa han blir fornærmet når folk sier 10. Mooch. Mooch, Anthony Scaramucci. Han var en av de som holdt innledningene. Skal vi snakke litt om markedet? Skal vi komme tilbake til hva du har opplevd i Miami på konferansen med Goldman Sachs? Det kan vi gjøre. Det er ikke Goldman. Bare så det jeg sa. Goldman, det er ikke Goldman, det er det som er Goldman. Nei, det er en av de få som ikke er her. Altså, de er i kulissene, men det er faktisk Jefferies som er den som er hovedsponsor her borte. Og så ser du Morgan Stanley og all the other usual suspects av prime broker er her, og investeringsbanker. Minus Goldman. Sist uke var det mye som skjedde. 30% av S&P la frem, altså market cap la frem tall. Det var møte i Fed, Bank of England, ECB. Markedet har oppført seg litt besynderlig på mange vis, og vi fikk jo testa ut den der fredagsteorien fra forrige episode og litt sånn. Hva synes du om uka som har vært? Nei, nå har ikke jeg vært så tett på markedet i uken som har vært, men jeg tror for så vidt at hovedtemaet, hvis du ser bortsett fra fredag som du nettopp nevnte, så er jo hovedtemaet, altså folk, altså hvis jeg kan bare ta en kjapp sak til denne konferansen, for denne her da har jo massevis av long managere i tillegg til venture, PE-managere, altså forvaltere og hedgefondforvaltere, men selv long-managerne er bearish, og det er ikke ofte du hører, og så ser du da at markedet ripper da, og det har rippet, ikke sant? Vi har jo snakket om det i et antall podcaster i år, hvordan markedet har hatt den kraftige oppgangen, og jeg tror S&P 500 er vel nær 9% opp eller noe sånt på året, og det er altså tenkt på det på litt over en måned, det er jo egentlig en helt utrolig oppgang, og så er liksom spørsmålet hvordan in the face of så mye og egentlig en negativ sånn økonomisk backdrop, altså med høy inflasjon, med høye renter, fallende økonomisk vekst på nasjonale plan, kan du da likevel ha markeder som går opp? Og altså det ene du må huske på er at folk vil gjerne gjøre markedet til matematikk. Men hadde markedet vært matematikk,
så hadde det på en måte ikke vært markedet, for da hadde vi alle nærmest kunne enes om, altså bortsett fra at vi har forskjellig tidshorisont, så ville vi kunne enes om et riktig nivå for markedet, en riktig PE for markedet, for eksempel, eller price sales, eller prisbok, eller et eller annet sånt, noe som ville være riktig, og så ville, liksom, så ville prisene bevege seg veldig lite i forhold til disse tallene. Men det er slik med at bare en del av markedet er hva vi kaller matematikk. Den andre delen er emosjoner. Og så har du selvfølgelig behov, ulike behov i markedet. Men det er det som gjør markedet tricky. Og etter fjoråret så har vi da sett at veldig mange, de aller fleste, tok feil i fjoråret. Og vi var inne på det i podcasten, vi nailet det til og med på tidspunktet. Det var en rekke strateger og analytikere det i Norge, fordi det var der vi befant oss og befinner oss stort sett, snudde og gikk fra å være positive til negative. Det var en bunn. Og det var den der bunnen, den bunnen vi fikk rundt halvveis inn i året. Det viste å være bunnen. Og det var jo ikke det at forutsetningene hadde endret seg, det var bare at den siste optimist var blitt pessimist, og dermed så lå det an til en reaksjon til oppsiden. Nå er saken inn i dette her året er at mange tok feil i fjor, og det gjør at med det bakteppet av økonomi som er, så er mange forvaltere, og nå tenker jeg på vanlig, det vi kaller real money, altså pensjonskasser og fond, de er undervektet i aksjer, og mange hedgefondforvaltere da, som har anledning til å være short, eller har vært short. Altså de som da gjorde dårlig i fjor, prøver da gjerne å ta det igjen i år, fordi de skal bevise at de er gode og aktive forvaltere osv. Og slik at posisjoneringen i markedet har vært veldig lett på aksjesiden. Altså når jeg sier lett, så betyr det at undervektet er noe bedre uttrykk egentlig. De er i utgangspunktet undervektet aksjer, og en god del er short. Og så får du markedet mot deg, og det eneste du kan gjøre når det går så kraftig som det er å begynne å dekke shortene dine, og begynne å øke da andelen til aksjer, fordi du er jo livredd for at dette skal fortsette. For hvis de gjør det, så tar de feil to år på rad, og det vil antageligvis være helt utilgivelig. Så jeg tror at posisjoneringen har veldig mye med det som skjer, og at man blir tatt på sengen, tatt på feil side av markedet, og forsøker nå, i hvert fall nå i siste måneden, å få justert det så fort som mulig. Så jeg tror det er veldig mye av drivkraften bak det som skjer. De sier jo at å ta feil, å sitte og vedde på dommedag når ting reverseres, er liksom den mest utilgivelige feilen i forvaltning. Er du enig? Ja, det er nok det. Ja, det kan nok absolutt være. Det kan nok absolutt være. Fordi altså hvis du da blir, bare tenk deg i forhold til indeksfond. Hvis du blir stående igjen da, altså en ting er når hvis du er aktiv forvalter og du ikke har fått med deg et markedsfall som de aller fleste ikke klarte å gjøre i fjor, altså de gjorde vesentlig dårligere enn indeks i fjor, da kan du si at ja, det gjorde den og den forvalteren, og de gjorde også akkurat det samme. Mens hvis du da blir stående igjen som en av de få til nedsiden, så har du ikke en mulighet til å gjøre det, og da ser du liksom ekstra dum ut. Men dette går jo tilbake til, og som vi også har omtalt tidligere, og som også ble omtalt på Skagen-konferansen, var det egentlig jeg mente, av Mohammed El-Erian, at dette markedet her vil være, altså markedene fremover vil være langt mer krevende enn det de aller, aller fleste er vant til. De var ikke krevende fra perioden 2009 og egentlig frem til 2021, så var det veldig, altså med kvantitative lettelser og sentralbankene på investorenes side, så var ikke markedene krevende. Og nå har vi en helt annen situasjon.
slik at det man kaller her borte skillset, altså det du er dyktig på, altså det er få som er på en måte dyktig i markedet nå, som er dyktig til å takle denne type utvikling. Vi har rett og slett gått tom for brainpower, noe vi skal komme tilbake til, fordi her er det en sånn veldig en jag etter å retain, altså både det å få tak i de virkelige talentene. Det er blitt veldig mye vanskeligere, fordi den dammen du fisker i, ja, disse her har blitt veldig mye mindre. Hva er din reaksjon på det som har skjedd med sentralbanken siste uke? Det var volatilt, men samtidig egentlig ganske plankekjøring. Det var spesielt Fed, som er det de aller fleste ser mot, kom jo inn på forventninger, og så ble det sagt en halv setning som ble kanskje tolka litt i overkant, kanskje ikke. Og så har vi hatt et veldig sånn gi-ta-marked. Jeg kan si at en ting som jeg merket meg er at i forkant av denne Fed-avgjørelsen, så når du leser en analyse fra en investeringsbank, så er det veldig synkront. Alle er liksom mer eller mindre det samme, det er veldig lite interessant å finne. Det artige etterpå er først Fed og så de jobbtallene som har vært veldig utslagsgivende. Folk har vanskelig for å square de her tingene, folk har vanskelig for å forstå de her tingene. Så det du får av analyser og svar er egentlig å spredd over alle vinder. Og jeg ser ingenting synkronitet etter versus før. Jeg vet ikke om hva du synes om din oppfattelse av alt som har skjedd. Nei, altså jeg er enig i det du sier. Altså jeg tror at det er, som man må ta innover seg, at det er en forsinkelse mellom fra tiltak blir iverksatt og til de virker i økonomien og først og fremst kommer til uttrykk i tallene. Det skjer ikke umiddelbart, og det var akkurat det samme som skjedde da det var relativt åpenbart for menig mann at det var inflasjon, og at inflasjonen var på vei opp, men økonomene så det ikke. Husk på det. Husk på Finansdepartementet var i Norge, men også altså, sammen med USA, var omtrent de siste som anerkjente at inflasjonen var på vei opp. Her har liksom Vedum, som da sto på debatten og lovet reallønnsvekst og den biten der. Så, og det er et eksempel på det. Man tar ikke, altså det er ikke tallene, dermed eksisterer det ikke. Og så ser du ikke på at det er ikke tallene, nettopp fordi det tar tid før dette får effekt på økonomien. Det tar tid for stigende renter og virke på økonomien. Har du tiltro til Fed nå? Om jeg har tiltro? Jeg synes egentlig Powell gjorde en så elendig jobb med dette med transitory, altså at det bare var en sånn forbigående. Altså som egentlig er alt annet enn et kvalitetsstempel. Så jeg har egentlig ikke det, så har han da reagert annerledes siden. Men så vet vi også hvordan, for jeg tror du nevnte dette med talfans etterpå, du var bare så vidt innom det, og der virker, fordi det er jo den man hører på, ikke sant? Etter at de hevet renten, så er det jo talen man venter på, og den kommer noen timer senere. Og der virket det, og det var en som kommenterte, det virket som liksom folk satt med liksom fingeren på buy or sell button, og så hørte de bare halvparten av den setningen han sa, nemlig at liksom, ja, det som han så tegn til, men han snakket jo om bare en del av oppbremsingen av inflasjonen, men han snakket jo da kun om en enkel del av inflasjonen, men da hadde allerede folk trykket på kjøpsknappen. Så for nå er man livredd, som jeg nevnte i sted, på å ikke være med på hvis dette her går og fortsetter oppover, og ikke være med på et bullmarked. Jeg kan ikke huske et bullmarked som jeg har vært med på, som har gitt meg så dårlig følelse som det her.
Altså, nå vet vi ikke om dette er et bullmarked heller, ikke sant? Ja, men la oss si det siste uken da. Mm. Det føles bare helt feil i min, altså magefølelsen, den samme type følelsen som du har i, når du kjenner at du mister, altså du kjører på vinterføre, så kjenner du at bilen begynner å miste taket litt grann i svingene og sånn. Den der magefølelsen der, sånn for meg føles det i markedet nå. Jeg kan ikke sette fingeren på nøyaktig hva det er, men det, jeg klarer ikke å akseptere at det her, at det vi ser i samfunnet ikke skjer i markedet da. Jeg klarer bare ikke å akseptere det. Nei, men det er jo, altså dette vil jo ikke være første gang hvor markedet og på en måte samfunnssentimentet, om du vil, spriker. Det er jo, det skjer jo ofte, men det spriker jo nå i stor grad. Det er helt opplagt. Og jeg vet ikke om du husker hvem Danny Moses er? Nei. Ok, Danny Moses var i Front Point sammen med Steve Eisner, ikke? Og de begge ble jo veldig kjent gjennom å bli portrettert i The Big Short, som altså de shortet da boligmarkedet foran finanskrisen og tjente voldsomt. Der er det en det er en sånn, når han, hva er han het for når han skuespilleren kommer og gjør den presentasjonen for dette for dette hedgefondet, hvor han forteller om at... Du tenker Big Short nå? Ja, i filmen The Big Short så kommer han til et hedgefond og gjør en... nå husker jeg, hva er det han skuespilleren heter? Han er jævlig bra. Men i hvert fall han kommer og gjør den presentasjonen for et hedgefond. Ryan Gosling. Ryan Gosling, helt, det er den scenen der, helt riktig. Og det er Front Point, ikke sant? Og liksom hot er Steve Eisman, og han var... Og en av de andre er det... heter det i virkeligheten Danny Moses. Men Danny Moses var på konferansen. Det er altså en som jobber i Front Point, det visste jeg ikke. Ja. Jeg kjenner ikke navnet på dem. Eller jeg husker ikke navnet. Og Danny Moses, altså han sier, jeg er mer bearish nå enn jeg har noen gang vært i mitt liv. Altså, dette er mannen som shortet, altså som innertid på... Oh my god. Han sa det. Nei, jeg kan ikke si det. Ja. Ja, det var litt, jeg må innrømme, jeg ble litt overrasket når han sa det, men han var helt tydelig på det, altså at dette her er ikke riktig. Men altså, det betyr jo ikke at ikke dette kan fortsette. Vi må jo være liksom klare på det, fordi som jeg sa, det er to ingredienser til et marked. Det ene er økonomi, som vi i viss grad kan regne oss til. Og det andre er emosjoner, og i emosjoner så er jo posisjonering av alle andre disse tingene som foregår. Så du er ikke alene om å være tvilende til dette markedet på noen som helst måte. Nei, det er bare, det er sånne ting, sånne småting som skjer når man er sånn vant til å sitte bare og se på markedet. Ofte så er det jo litt sånn visuelt eller kontekstuelt, altså ting har en viss rytme. Så det eneste som har skjedd er jo på en måte at rytmen vi har blitt vant til siden, la oss si 2000 og... Jeg vet egentlig ikke om det startet før 2008, men la oss si 2008 da, når det begynte å pumpe sin penger. Egentlig har det jo gått lenger enn det, men den rytmen om at ting går sånn noenlunde i takt. Og så forandrer det seg litt hva som korrelerer med hva og sånn. Men det jeg merker nå er jo at alle de her tingene vi har blitt så vant til å analysere, og økonomene har blitt så vant til å analysere, plutselig nå går helt i utakt. Og det er vanskelig å square. Det kan jo være selvfølgelig at kue er ute og alt. Men så er det også det at når du ser for eksempel prisen på nordsjøolje på fredag, bevegelsen den hadde på fredag, var veldig rar. Og ja, det er nyheter som driver det ene og det andre, Men jeg har aldri sett en sånn intradag-graf som jeg kan huske for olje. I hvert fall ikke i et sunt marked. Og så samtidig som det skjer, så ligger VIX-en ned på 18 og har vært vel touchet under 18 i forrige uke, tror jeg. Og så har du den rentehoppet som skjedde på fredag også i amerikanske renter. Mm. Og så har du de her tallene, sånn som at Meta, altså Facebook-eieren, plutselig overleverer. Og så lurer man på, hva er det de må gjøre når alle vet at Facebook-reklama er så under press? Hva er det de må gjøre for å overlevere da? Er det her virkelig langsiktig? Og så prøver du å square alle de her tingene her.
Og så kan det være at ting snur, og at markedet, at det er virkelig fantastisk nå, at alt skal bare bli fantastisk. Men magefølelsen sier at det kan ikke skje. Men selvfølgelig kan det jo skje. Alt kan jo skje, man vet jo ikke i fremtiden. Så det er litt sånn sånn, denne uka har vært sånn rar. Jeg har ikke sett fingeren på hva det er. Nei, ja, altså Prime Broker melder jo, altså Prime Broker er da, er jo da investeringsbanker som yter kredit, altså lån til blant annet hedgefond, altså de som har belåning. Og de rapporterer jo nettopp det der at det er sånn mad scramble for å dekke shorter, altså sånn at du får margin calls når ting går mot deg. Slik at jeg tror at liksom driverne her er ganske klare i for seg. Altså hva det er som, altså nettopp dette med posisjoneringen. Og så får vi se hvor det går herfra. Altså at the end of the day så skal bedriftene forsvare kursene eller verdsettelsene sine gjennom inntjening. Så får vi se hvordan det blir utover. Altså i et marked hvor vi har, du nettopp nevnte, rentene gikk opp igjen på fredag, altså i denne under slike forhold. Men mange har, du opplever i hvert fall at veldig mange har benyttet disse høyere rentene til å kjøpe seg obligasjoner for å sikre seg, altså toårsobligasjoner som går på nå snakker jeg om amerikanske over 4%, og vi er røftlig ser jeg nå, 3,5% på tiåringen, som er nok til blant annet at pensjonskasser kan oppfylle sine forpliktelser. Så nå kan, nå kan man gjøre det. Husk på at hele ideen bak at sentralbankene gikk inn og intervenerte i rentemarkedet, ikke sant? Det var jo få penger, få deg til å bruke penger, ta de ut av konto, derfor du senker renten slik at du får ikke noe avkastning når du har penger på konto. Så hva er det du da må gjøre? Jo, du gikk til obligasjoner, men da måtte du ut i løpetid, ikke sant? Først kanskje 5 år, 7 år, 10 år, og så senket de rentene på alle liksom, obligasjoner, og tvang da pensjonskasser, se hva som skjedde i Storbritannia, til å ta enda mer risiko, og mange pensjonskasser til å også ta leveraged, altså til å ta belånt type risiko. Det er også en annen greie, ikke sant? Altså, det var jo det som skjedde, altså det å erstatte obligasjoner med swapper i seg selv vil ikke gi den effekten som det ga i Storbritannia i fjor, da du var veldig nær å ha en stor finanskrise, hadde ikke myndighetene grepet inn, og sentralbanken grepet inn, så hadde de hatt det. Men de tok opp belåning for rett og slett, de følte at de var tvunget til å ta belåning, rett og slett for å kunne levere avkastning, så pensjonister fikk pensjonene sine. Det er liksom tilfellet. Nå, når renten har gått motsatt vei, så snur jo det der i bildet. Men poenget mitt var at pensjonskasser og andre ble tvunget til å ta stadig mer risiko. Altså, det var derfor du gikk fra 60-40 til 30-70 i portefølje, fordi obligasjonsandelen din ga ingenting. Altså, den ga veldig lite. Den ga kanskje kursoppgang fordi rentene falt, men den ga ikke nok. Den ville ikke gi deg nok avkastning, med andre ord, altså renteinntekter, til at du kunne betale pensjonene, og dermed måtte du øke risikoen ved å ta en større andel i aksjer. Men som vi vet med aksjer, er at de kan også falle i verdi. Og i fjor så falt jo begge deler i verdi. Både aksjer og obligasjoner falt i verdi, og det gjør det svært vanskelig for pensjonskasser. Men bortsett fra at nå har vi da et obligasjonsmarked, i hvert fall i USA, men også i andre land, som har da vesentlig høyere renter, slik at du kan flytte fra det mest, altså nå kan du få avkastning som dekker dine fremtidige forpliktelser uten å ta aksjemarked-type risiko. Så nå kan du gå tilbake igjen til å øke obligasjonsandelen din for å ha som en sikker inntektskilde for dine fremtidige forpliktelser. Hvor viktig faktor
tror du om noen det er at USA er nå på vei, litt avhengig av hvordan du definerer det, treffer gjeldstaket? Det er jo i realiteten så den liksom, siste sjanse er vel på sensommeren for å løse det, altså for å ikke defaulte. Men de har jo allerede begynt å treffe gjeldstaket nå og må begynne å kutte diverse ting for å holde liksom, likviditeten i gang. Mm. Vi har jo sett en betydelig økning av etterspørselen etter amerikanske statsobligasjoner, nettopp fordi at folk tror at det er en viss sjanse for at det er lenge til neste gang det blir utstedet. For hvis de ikke klarer å løse gjeldstaket, kan de ikke utstede en ny gjeld. Tror du det kan være medvirkende for å få kunstig lav rente nå, at man får kunstig høy etterspørsel etter statsobligasjoner? Altså, jeg tror statsobligasjoner på dette nivået på en måte selger seg selv. Altså nå snakker jeg på dette rentenivået, selger seg selv. Men det forutsetter jo selvfølgelig at du tror at vi er i nær, at vi har nådd inflasjonstoppen, og at inflasjonen vil ned, fordi hvis du investerer i statsobligasjoner i dag, med den inflasjonen vi har nå, så taper du penger hvert eneste år. Altså, realrenten din er negativ. Når det gjelder gjeldstaket, så er det en så, altså dersom det ikke blir flyttet, så er det en så drakonisk tanke at min opplevelse er at ingen tør å tenke den. Det kan, altså man går rundt og sier at det kan ikke skje. Altså uansett hvor mye republikanerne er uenige med demokraterne, vi bruker dette som et pressmiddel, så er konsekvensene av, altså hvis de er instrumentet som utløser en total økonomisk krise, så vil jo etter at altså demokratene, altså det har alltid vært et slag rundt dette med å løfte gjeldstaket, men til slutt så har det blitt gjort, altså, og det har selvfølgelig vært en ny å ta sak der, men hvis de republikanerne skulle gå hardt til verks her, og så rett og slett blir det ikke løftet, så er det et så drakonisk scenario som da vil utvikle seg, at det er rett og slett ingen som tror at det vil skje. Det er altså konsekvensene er for høye. Og da er det jo også, du kan jo også si at konsekvensene allerede med de rentene vi ser nå på USA, altså hvor mye penger som går med rett og slett å betale gjeld kontra da å holde samfunnet i gang, ikke sant? Det er helt voldsomt på grunn av den renteoppgangen. Så de, og det går jo bare én vei. Det er dessverre ikke, det går ikke opp og ned. Det er bare mer og mer. Nei, det er riktig det. Så det er rett og slett du. Altså det er sikkert, altså jeg tenker at Mark Spitznagle i Universet og andre liksom tenker at man skal faktisk beskytte seg mot dette her og ta posisjoner som gjør det. Men de aller fleste, det er helt utenkelig for dem. Kan vi snakke litt om Universet? For de var jo ute med en rapport, et brev til investorer i forrige uke som var rimelig bearish. Men man må jo også huske hvem det er som kommer med dette budskapet, for hans produkt. Og det har jo blitt stilt litt spørsmål med deres produkt nå. Og det har høst på grunn av det voldsomme ordlyden i hans analyse, basically alt går til helvete. Og det at de selger produkter som på en måte har klart å produktifisere en slags hedge, altså hedge as a product, eller ja, litt sånn altså, software as a service på en måte. Ja, altså Universet er jo et tail risk fund, ikke sant? Altså med andre ord at den skal da dekke det vi kaller halerisiko, som er, og halerisiko er da definert dramatiske ting, så dramatiske negative hendelser, altså stort sett av økonomisk art, men i hvert fall som vil påvirke økonomien, men som har lav sannsynlighet for at vil inntreffe. For eksempel krakket i 1987, ikke sant? 20% ned på verdens største aksjemarked på en dag. Langt mer relevant covid, som de da var
nøt godt av. Og, ja, og så er det spørsmål med tallene som man har hørt om dem, og om det er reelt eller ikke. Jeg har sett masse diskusjoner rundt det. Jeg vet ikke om du har reflektert om jo, det faktisk altså, stemmer det de sier. Jo, altså begge har rett. Fordi, altså når man snakker, det var ikke snakk om noe sånn som 4000% avkastning. Det er det de selv opererer med. Ja, men det er 4000% avkastning på opsjonspremie som du har kjøpt, ikke sant? Og det blir litt grann som CDS-premien som jeg kjøpte da på spansk nasjonaldel i 2007. Altså du får en vanvittig avkastning på den premien. Universet som fond gikk opp 4000%, for å si det på den måten, men det er det du får inntrykk av. Det er sånn de gjør det, de gjør det litt sånn vanskelig, ja, altså, å fortolke med vilje. Ja, nettopp. Så du kan si at på en måte universet har rett. Altså den investeringen gikk inn med 4000% av avkastning, men det er ikke slik at det hele porteføljen deres gikk opp 4000%, for å si det på den måten. Ja, men hvis man har lyst til å være bearish, så det er bare å gå og oppsøke Universa-brevet. Så jeg ante ikke at de ga det fra seg, for det er ganske restriktivt. Så kan bare si, oppsummere det. Fire and brimstone. Hva var det han sa? Jeg kan sitere litt av det han sa. Jeg har ikke forberedt det, men bare scrolle ned og finne det. Jeg la ut et sitat bare på vår Twitter fra den. Fordi at han er jo ganske... Det er liksom som å hive en dynamittgubbe inn i, altså, i bombon. Dynamittgubbe inn i en fabrikk som lager nitroglycerin, ikke sant? Liksom. But we are living in a mega tinderbox time bomb. It is objectively the greatest tinderbox time bomb in financial history. Greater than the late 1920s. Altså 1929 er det verste som har skjedd i finans noensinne. Så, ja. Nei, men altså, man må jo så huske hvem det er som sier det her, så det er bare litt sånn, litt kildekritikk, men svulstig sagt. Ja, ja, ja. Så... Tar de imot nye penger? Det tror jeg. Ja, det var jo litt... Jeg husker ikke hvor mange milliarder han har til forvaltning, altså dollar, men det er mange. Jeg har sendt han intervju for det spørsmålet for seg. Oh, ja. Mark jobbet jo sammen med, han jobbet jo for Nassim Taleb i sin tid, da Nassim Taleb drev sitt eget hedgefond. Da var jo Mark, så jeg traff Mark hos Nassim den gangen. Det var ganske bouncy AUM-en hans, altså Assets Under Management, etter covid. Så nå har han vel siste tallet, jeg ser det, 15,5 milliarder dollar, så det er jo et solid fond, spesielt med tanke på hvor komplisert strukturen er. Det er ikke så lett å gjøre den strukturen med enorme... Det er ikke som et aksjefond, for å si det sånn. Nei, men nå som det er så stor handel i opsjoner, altså generelt her borte, så er jo likviditeten veldig mye større til å kunne gjøre sånne ting enn det har vært tidligere. Tror du det? Han sitter ikke og kjøper sånn zero day to expire opsjoner? Nei, ikke det helt tatt, men du kan si at nei, det gjør han ikke, men... Men bare det at du har økt likviditeten i opsjonsmarkedet, altså øker du likviditeten i en del av opsjonsmarkedet, så øker du likviditeten andre steder i opsjonsmarkedet også. Rett og slett for folk bruker det som hedge, eller ser muligheter mellom de ulike opsjonene. Og dermed så får du et mer likvid opsjonsmarked, altså gjennomgående. Så og her borte, altså, det og det så var disse meglerne veldig klare på. De har aldri tjent så mye penger i opsjoner som de gjør nå, rett og slett på grunn av omsetningen som er der, så det har betalt seg godt å være både marketmaker og ha opsjonsdesker, for å si det på en måte. Så det har liksom blitt en ny stor inntektskilden. Ja, det er cirka 40 minutter senere enn det var for noen sekunder siden. Verre i Miami, prøve å stoppe tid av penger, akkurat når vi begynner å snakke om Universa. Jeg vet ikke om det er... Jeg vil tro at det er en konspirasjon fra myndighetene sin side. Black Swan. Altså, de må jo være vant til rimelig heftige uvær her i Florida, men det slo ut det meste dette her. Det var voldsomt, men det sto på. Nå er det blitt helt stille. Men det tok jo internett, da. Så... Mm.
blir spent på denne mobilregningen, men jeg tror det går greit. Du har møtt en del spennende folk i Miami og sett litt. Kan du fortelle litt om hva er konferansen og hva du har hørt? Altså, konferansen er vel antageligvis verdens største, det vi kaller CAP Intro, altså Capital Intro, Introduction Event. Altså, dette er vanligvis event som investeringsbanker lager over hele verden. Og du kan egentlig, det er jo litt sånn det samme som når man har en presentasjon i, altså når meglerhusene har en presentasjon i Norge, så kommer forvaltere og investorer for å høre på. Her er det jo at det er forvaltere som presenteres, eller som presenterer seg selv, og investorer som er til stede. Og på denne, det ble avholdt, altså dette, det går først over altså 3 dager, hvor den første dagen, da er det stort sett paneler og foredrag. Og så er de 2 neste dagene, da er det én-på-én-møter som bare en halvtime med forvaltere. Så man velger ut hvem man, altså de forsøker å ta kontakt med deg, og du forsøker å finne de du vil snakke med på forhånd. Så du må gjøre en betydelig arbeid på forhånd for å både i kategori, altså hvilken type forvaltere du ønsker å snakke med. Og som jeg nevnte, det er long-forvaltere her, det er venture-forvaltere, det er private equity, og det er hedgefond-forvaltere. Og så er det alle mulige service providers, sånn som banker og meglerhus, som også presenterer, og Bloomberg og andre som da presenterer sine produkter. I løpet av disse 2 dagene så ble det avholdt mer enn 14 000 møter. Så, og det er et ordentlig kjør. Det begynner da klokken 7 om morgenen, og siste møte som jeg hadde var, jeg tror jeg var 5:30 en av dagene. Så i løpet av de 2 dagene så hadde jeg 21 møter. Så, er det noen som står ut som er interessant? Ja, absolutt er det det. Men altså, det interessante ting er blant annet at er jo disse panelene som er hvor forskjellige deltar, altså blir intervjuet. Det er jo tidligere TV-verter som Guy Adami, hvis du vet hvem han er, som står for dette her. Blant annet et panel, som det første panelet, som handlet om geopolitikk. Det ble ledet av Mary Child, som skrev boken The Bond King, som er om Bill Gross, som kom ut for noen år siden. For øvrig en veldig, veldig bra bok. Og der er det også, det var ganske interessant i forbindelse med den, for altså, det er det geopolitiske bakteppet vi befinner oss i. Og en av paneldeltakerne var en amerikaner som bodde i Ukraina, som kom rett fra slagmarken til denne konferansen. Halvannet døgn siden så var han på slagmarken, og som snakket om hvordan det var. Og som han sa, at det koster amerikanere 14, altså det han sa, at vi blør og dør, og Vesten gir oss utstyr. Det er liksom den fordelingen. Men dette her er, og han var også inne på dette, at det er en tredje verdenskrig. Dette er den bastionen mot en stadig mer aggressiv Russland, som hvis de lykkes med å ta Ukraina, vil bare fortsette. Og NATO-land kan absolutt være neste gang. Og han sa at vi kriger, blør og dør. Vesten sørger for da at vi har utstyr som vi kan bruke, og forhåpentlig som vi kan vinne krigen med. Men det koster amerikanere, altså amerikanerne, $14 i uken, altså hver amerikaner. Når det gjelder EU, altså når det gjelder Europa,
så er det som er blitt, altså vi hører store summer, men det utgjør 0,01% av BNP. Så i de termene så virker det ikke som en voldsom sum som betales for fred, da, eller for å forsøke å få fred. For å få fred i verden, synes jeg. Så, men som sagt, det var et av foredragene. Senere så var det jo som var det jo mange interessante som deltok i disse panelene. Og Shamat Palihapitiya, jeg må jo si at jeg hadde aldri hørt ham snakke på forhånd, men han var jo både svært kunnskapsrik, veltalende og for så vidt også da, ikke det at han forsøkte nødvendigvis å være sjarmerende på scenen, men han var faktisk det. Og han fortalte seg, altså bakgrunnen hans er kjent, eller, nå vet jeg ikke om den er kjent for alle, men han begynte vel i Facebook, så vidt jeg vet, og så ble han da et mer og mer venture-investor etter hvert, og han hadde jo mange av disse sverkene som etter hvert feilet, men han har jo også skapt mye selv. En annen som var på et panel var Mike Novogratz i Galaxy. Så hadde du Anthony Scaramucci som jobbet i Det hvite hus i 11 dager. Og som senere, ikke på grunn av at han ble sparket ut, var førstemann som ble sparket ut av Det hvite hus, men gikk helt imot måten Trump gjorde ting på. Og som han har jo også drevet, han kom jo også fra hedgefondbransjen tidligere, ikke som forvalter, han jobbet vel i sin tid i Goldman Sachs, tror jeg, men han har arrangert konferanser og drevet et fond i fond, og denne kom under navnet Skybridge. Så han har mye erfaring, og han var forbausende ydmyk. Og han snakket om blant annet om motgang. Jeg skal gå gjennom noen av sitatene. Men andre som var på panelet var Jim Chanos, som er jo en veldig, veldig kjent shortselger, og var den som avslørte Enron. Og Mark Lazary, som også er en veldig kjent hedgefondforvalter. Men en av de morsomme tingene, det var, du vet, når man hilser på folk, og amerikanere kommer jo bort, og fordi du har da en sånn der sånn grønn sånn navnskilt på deg, og det gjør at du er investor, og så har forvalterne har gule, og det gjør jo at de kan se om altså hvilken side, om du har buy-side eller sell-side umiddelbart. Men det var en som kom, og da spør de jo det første spørsmålet, det amerikanere er liksom, hvor kommer du fra? Så sier jeg at jeg bor i Norge, og så sier han, åja, det var der hvor regjeringen ga bort all den elektriske kraften til Europa. Det var det første som kom. Og jeg tenkte at amerikanere er jo ikke de som vet, altså kan noe om dette, trodde jeg da. Og så sier jeg til ham, nei, de ga det ikke bort, så kraften blir solgt til Europa. Og ja, så sier han, ok, ja, da hadde han misforstått, så betyr det at det ikke, så skatter og sånt gikk ned. Nei, så de gikk opp. Så han, hvordan har det seg, sier han, at liksom, fordi han hadde hørt at Norge hadde solgt disse naturressursene. Jeg sa at det er fordi regjeringen har besluttet å beholde mesteparten av pengene selv. Og da sier han, that's communism, og det var slutten på den samtalen. Så det er litt interessant, ferdig snakket. Og det var han og en annen en som var de første i det man sa om Norge. Og ja, det er hvor regjeringen, jeg sa for øvrig, jeg rettet det, jeg sa at det hadde bred politikerstøtte når de gjorde det, men det var liksom det der at man solgte kraften, man ga bort kraften sin til utlandet. Så Norge er kjent her borte også. Men det var litt interessant at det var den vendingen det tok, da. Hvordan
trender er det som er der borte? For det er jo ofte, du har jo ofte, altså det, vi har jo snakket om det, vi har jo hatt en sånn postmortem hver gang du har vært der, og, og det har alltid vært interessant å følge med på investeringstrender, for der er det jo skarpe folk, og både trender og trader. Var det en tydelig trend du så her på hva som er cutting edge, og eventuelt hva som er favoriserte trader? Ja, altså cutting edge, jeg går jo i AI, ML og noe som heter Swarm, som jeg skal komme inn på, for det var faktisk veldig interessant, men man ser litt sånn på statistikk, og egentlig, altså seeding, altså det å stille med tidlig kapital til hedgefond, det er nå på det laveste nivået på 14 år, og det attributerte man til helt opplagt at det var fordi 90% av forvaltere som har kommet til de ti siste årene, har tapt penger i fjor, fordi de kan ikke fungere i markeder så, uten beta. Altså, de har vært avhengig av stigende markeder for å kunne tjene penger, og de har ikke kunnskapen til å håndtere markeder som gjør andre ting. Og så var det en annen statistikk som i samme forbindelse ble lagt frem, og det er at 70% av hedgefondforvaltere som lykkes starter i trøblete markeder, altså starter etter at toppen i aksjemarkedet har vært. Og det, så jeg har aldri egentlig reflektert over det, men vi har aldri hatt en sånn periode som vi var vitne til fra 2009 og frem til, eller egentlig fra, ja, det startet i 2008, frem til 2021. Men det er klart at det har helt klart endret finansmarkedet ganske mye, og også aktørene i markedet. Det er en annen ting, og det var i forbindelse med krigen i Ukraina, det er at den har forsinket utfasing helt opplagt av fossilt brennstoff, og det skjønner vi jo når Russland ikke får levere olje og nå fra i dag av destillater til Europa, men det har, altså i forbindelse med det grønne skiftet, men det har fremskyndet gjenbruk. Så man har tatt på den del av miljøregnskapet, men man tjener på en annen side av dette miljøregnskapet, og det kan nok være riktig, tror jeg. Så hvis du skal se en sånn overordnet trend, det høres ut som det er mange sånne små avstikkere, sånn ja, som Swarm, men... Ja, er det på en måte, er trend is no trend på en måte? Ja, altså du kan si at hedgefondforvaltere da, som jeg konsentrerer meg om når jeg er her borte, jeg har vært invitert til å være her nå, at det begynner vel å nærme seg 15 år eller noe sånt da, hvor jeg har vært der eneste gang jeg var vel under covid, hvor jeg ikke var, eller det året var jeg der, men ikke i 21, for da ble det gjort digitalt. Så altså hele tiden, altså hvis du skal lykkes i dette her, så må du på en måte komme med noe unikt, ikke sant? Hvis kapitalen skal finne deg, så kan du ikke være å ha de samme ideene som alle andre. Det er, altså en me too henter ikke penger. Og det å kopiere noen andre henter egentlig ikke penger, så du må ha din egen approach til det du driver med, rett og slett. Men det var interessant fordi altså noen av tallene som og noen av tankene som kom opp, og den ene var det der at når du ser noen virkelig slå ballen ut av parken. Altså hvis du opplever at du får store, veldig høy avkastning over tid fra noe, så er det nesten alltid, forklaringen er alltid en eller annen riskfaktor som egentlig ikke er tatt hensyn til. Altså det er en riskfaktor nesten alltid som ligger under, som de fleste ikke tenker på. Og den, altså, en sånn riskfaktor kan jo være likviditet. Vi har jo snakket om blant annet, ikke sant, det norske
high yield-markedet. Ikke for å liksom disse det nå, men du kan si at den underliggende riskfaktoren som på en måte ikke er, altså, eller som kan forklare at du har høyere spredder, og det er ikke alltid at du har det for heller, men det er nemlig at det mangler likviditet, ikke sant, i det. Det kan også forklare, altså hvis du tenker på Sharpe ratio, som vi har snakket om mange ganger, og mange liker å bruke, men som på ingen måte er en god beskrivelse av risiko, altså den totale risiko, så er veldig høye Sharpe ratio skjuler ofte en eller annen riskfaktor. Og hvis du ikke er dyktig nok til å vite hva den er, ta for eksempel hvis du hadde kjørt Sharpe ratio på XIV, som jeg tror vi snakket om i forrige episode, altså denne volatilitets-ETF-en som handlet VIX, som hele tiden drev og shortet VIX, og som hadde en inntjeningsgraf som omtrent så ut som en bankkonto, bare at den var brattere fordi du tjente mer penger, helt til den plutselig kollapset, så var jo på en måte den risikofaktoren som veldig mange som investerte i det produktet ikke tenkte på, var nemlig at den var short volatilitet. Den hadde denne vanvittige short volatilitet-komponenten. Så hvis noe gikk gærent, og det gjorde det jo her, ikke sant, hvor man hadde, hvor den imploderte på 20 minutter, så var det over, etter å ha vært der i mange, mange år, og alle var genierklært. Og det er egentlig det investorer burde spørre seg om, når de ser veldig god avkastning rundt omkring, er jo nettopp, hva er risikoen her? Hva er den virkelige risikoen her? For øvrig, når det gjaldt, Mike Novogratz nevnte, han var liksom morsom på to ting. Det ene han sa, eller det ene var egentlig opplysning, det er at det er 180 millioner mennesker på verdensbasis som i dag eier bitcoin. Så det er ikke noe lite, det er ikke et lite antall, men det er ganske fordelt. Det andre var at han hadde skrevet et paper som hadde titlen Really Jamie, og Jamie var da Jamie Dimon, altså sjefen for JP Morgan, som da hadde uttalt seg negativt om bitcoin ved flere anledninger. Men som han sier, som Novogratz sier, bitcoin har levert bedre risikojustert avkastning enn nettopp JP Morgan, banken JP Morgan, på alle tidsperioder du sjekker. Og det er ikke i så fall ikke dårlig. Jeg vet ikke om det akkurat gjorde i fjor, hvis du skal ta så kort tidsramme. Men det er, men han har, men de gjorde ikke Luna og Terra. Nei, de gjorde absolutt ikke. Nei, de gjorde absolutt ikke Luna og Terra. Er det trader? Nei, det er ikke så mye trader som det er investeringsstrategier. Det er mye mer, altså det er ingen som egentlig snakker om en enkelt trade. Det nevnes ikke deltatt, og hvorfor? Fordi det er jo bare en ting som skjer en gang, og så er det over. Hva gjør du etterpå? Ikke sant? Og så, det er mer prosesser og hva de investerer i, og hva som er tanken bak det, og hva som er unikheten med den måten de gjør ting på. Anthony Scaramucci, han sa også et par ting som var utrolig interessante, eller andre får bedømme om det er det, men han sier at facing adversity is a feature of the process, not a flaw of the process. Altså, han har fått mange på trynet i løpet av sin karriere. Han er fortsatt styrtrik og alt det der, men han sier det der at du får motgang er bare en del av prosessen din. Ikke at det er en feil i prosessen, og det tror jeg mange skal tenke over. Og går tilbake til det der vi har snakket om tidligere, at tap er lærdom, og bør ses på som lærdom og ikke ses på som tap. Det gir deg læring. Du kan jo velge om du vil bruke den læringen eller ikke. Han kalte Davos som en institusjonell confirmation bias-konferanse.
Det synes jeg også var interessant, for han nevnte i flere ganger en serie med da konsensus fra Davos, hvordan det hadde vært absolutt totalt feil. Altså, og det de ble enige om i Davos, og han mente jo at Davos hadde ingen annen verdi enn kontrær. Det man finner ut og blir enige om i Davos, det, altså gå imot det. For han sa det er en country club hvor ingen kommer til å si noen unik noen gang. I fare for å da bli utstøtt av, av klubben i anførselstegn. Jeg synes det var ganske godt sagt også. Så, og så var det en sånn final sak han hadde, og det var at everybody is a long-term investor until they experience short-term losses. Og det er virkelig sant. Det har man jo merket seg, at investorer, altså de er, når det går bra, så er, altså da har de jo uendelig mer risikoappetitt, og når det går og sier at de tåler massevis av svingninger, og så kommer det en eller annen bevegelse imot, og den er da langt, langt mindre enn liksom det de har sagt de skal ha toleranse for, og så er det fullstendig panikk. Så også et veldig interessant poeng, synes jeg da. Så jeg kan godt gå på, for øvrig, Jim Chanos, jeg fortalte deg hva Danny Moses sa tidligere, men Jim Chanos sa at han synes at dagens marked er som dotcom på steroider. Så, eller det vi da så i 2021, men han mener at det fortsatt gjelder. Da kan jeg nevne to andre som jeg synes var veldig interessant. Det ene var et fond som heter Swarm. Og dette er nevrale nettverk. Og de har brukt, altså hovedforvalteren her jobbet for Man AHL, veldig stort kvantehus tidligere, og hadde en multimilliardportefølje. Nå har han da partnert opp med folk som, nå husker jeg ikke hva titlene er på mennesker som har studert insekter, men i insektskolonier så er det visst slik at man benytter de sterke egenskapene til det enkelte individet for å lage hele svermen vesentlig mer robust. Og de har da brukt denne teknologien på informasjonsinnhenting, hvor altså individet er ikke det vesentlige, men svermen, altså produktet som svermen, insektsvermen får ut av dette, er det som sørger for at denne insektskolonien overlever. Og de har da benyttet dette i forbindelse med altså nevrale nettverk, bygget opp nevrale nettverk på nettopp på dette grunnlaget. Og de ble grunnlagt i 2019, altså og har levert 12,75% annualisert avkastning siden det, med lav risiko. De har 95 millioner dollar under forvaltning, så jeg synes jo at det var også en et veldig interessant fond. Det er artig at de bruker sånne insektskolonier. Det minner meg jo litt om en bok som vi begge to har lest, som heter Kill Decision, der de bruker sånne svermesystemer for å lage sånne dronesvermer, for å lage sånne angrepsdroner. Jeg vet ikke om det kan sammenlignes utover det. Ja, det vet jeg ikke. Det er kanskje noe av det samme, men det er i hvert fall en unik teknologi da. Altså, dette her er jo en, jeg vet ikke om du kan kalle det AI, men det er jo noe som forbedrer seg hele tiden. Slik at det kan på en måte sammenlignes med AI, fordi svermen lærer jo hele tiden. Og dermed vil det skje forbedring. Så jeg tror det kan sammenlignes litt med det. Og det er, altså, nå er det jo et ganske nytt fond da, siden det ble startet i 2019. Så man vet ikke alt for mye enda, men du kan si at det står veldig erfarne folk bak.
slik at det vil være interessant å følge dem fremover. Det er helt opplagt at jeg tenker jo det første jeg ville se etter er om inntektsstrømmen fra det fondet, da som andre avkastning fra det fondet, om det er ikke korrelert med for eksempel en annen portefølje man har. For det er egentlig det dette her handler om. Det er jo også forvaltning i dag. Tidligere så var det liksom kun aksjer og obligasjoner man hadde. Og så fikk man inn mange andre inntektsstrømmer, takket være blant annet David Svendsen i Yale. Vi skal heller snakke om han ved en annen anledning og hva han gjorde, men han fikk jo vanvittige resultater og gode resultater ved å inkludere andre inntektsstrømmer, altså inntektsstrømmer fra annen type finansforetak, altså andre type forvaltninger, blant annet private equity og hedgefond. Så dette er, og det er jo egentlig det handler om i dag, og som Mohammed El-Arian sa på Skagen-konferansen, bare for å komme tilbake til et øyeblikk, er at det vil bli mye vanskeligere, man må være mye mer aktiv nå gående fremover for å skaffe seg robuste porteføljer enn det man har vært tidligere, hvor det egentlig bare har dreid seg om aksjer og obligasjoner. Det fungerte veldig bra i en periode hvor sentralbanker støttet markeder, og renten gikk en vei. Nå har vi en helt annen situasjon. Og det er det vi må ta inn over oss, og det er det AI, ML, altså subsettet og nevrale nettverk forsøker å gjøre. Nå har vi hatt våre dose tekniske problemer her. Den prøver virkelig å stoppe podcasten. Jeg tror denne podcasten har tatt 5 timer til opp eller noe sånt. Men jeg tenker at det kan jo være at du har glemt noen trender eller noen trades du har hørt, og jeg tror kanskje vi kan komme tilbake til neste episode også. Men jeg vet at du har hatt et møte med Point 72 du likte veldig godt. Ja, det var vel faktisk det som jeg synes var det aller mest givende av de møtene. Point 72, det er jo Steve Cohen sitt hedgefond, altså Steve Cohen som da drev SAC Capital og som ble stengt ned av myndigheten i USA på grunn av at noen av traderne der hadde benyttet innsidig informasjon. De endte med fengselsstraff, men Steve Cohen fikk da de trakk da lisensen hans tilbake, slik at han kunne ikke drive, hadde ikke, altså konsesjonen ble trukket tilbake fordi på basis av at han ikke hadde hatt godt nok øye på de som jobbet der. Så dette er dekket i en bok som heter Black Edge av Sheila Kolhaktar, og den er verdt å lese. For Steve Cohen er jo en ekstremt kjent investor og hedgefondforvalter. Også dekket av TV-serien Billions. Ja, absolutt. Absolutt. Og Steve Cohen, de trakk konsesjonen for 2 år, og etter at han fikk den tilbake igjen, altså du har jo alt dette her med hvor etiske investorer forsøker å være og så videre, men da, altså, det hadde vært innsidehandel og sånn, og det var mange som spekulerte, kunne han gjøre et comeback, ville noen skyte inn penger, men det sto milliarder i kø for å investere, altså milliarder av dollar i kø for å investere hos ham da han startet opp igjen. De har kontor over hele kloden, bare London-kontoret, altså hoveddealingrommet er i Connecticut og et i New York. Det er de største dealingrommene de har. Det er multistrategifond, som vi har snakket om før. Altså, de har 185 forskjellige team med tradere sittende da rundt omkring i verden, og bare London-dealingrommet er på 250 personer. Så de har 27,5 milliard dollar til forvaltning, er ganske aksjefokust. Altså 70% er diskresjonær long short, og de kan ha inntil 10% tilt, altså med andre ord være 10% long eller short. Du får ingen betaling, ingen bonus basert på beta.
til markedet i det hele tatt. De er ikke interessert i at du rir markedstrender. 20% er systematisk, og det er... Og 10% er discretionary global macro, så du kan si at rentetrender og for så vidt aksjer og råvarer kan hentes opp gjennom det globale makro, de globale makroforvalterne. Men som hun jeg snakket om sa, altså, for øvrig de har 18 kontorer rundt omkring i verden, og over 2000 ansatte. Men som hun sa, innenfor dette space, altså, de prøver jo da å finne de beste forvalterne innenfor aksjer, de beste forvalterne innenfor råvarer, beste innenfor global makro og så videre. Og hun sa det er the war of talent er der ute, og det er deres største utfordring, det er å få talenter, de rette menneskene. Så de har startet sitt eget program hvor de tar studenter, altså man kan søke. Og jeg husker ikke i farten hvor mange hun sa hadde søkt sist gang. Altså, du kommer da rett ut fra universitetet og blir ansatt, hvor du begynner på en ettårig utdannelse. Jo, unnskyld, 15 000 søknader resulterte i 40 stykker som ble ansatt. De tar det rett ut av universitetet, og dette er et 7-årsprogram til å begynne med er i det de kaller Point 72 Academy, hvor du da lærer, altså du lærer alt om finans. Først så læres du opp til å bli en god analytiker. For å si på den måten, en god analytiker i USA er ikke en analytiker som gjør helbom og ikke sier noe til investorene etterpå. Eller som jeg leste i en av de norske avisene, som jeg fikk elektronisk her på lørdag, hvor kundene, altså han anbefalt salg på en krone, og så steg det 6-gangeren, og så snudde han til positiv. Altså, du kan si at du ville være, altså, med en sånn bakgrunn kan du bare glemme å søke, for å si på den måten. Men, så det de tar, disse 40 går ja, da gjennom et program, hvor de lærer seg finansanalyse på en ordentlig måte. Så roterer de deg på de ulike teamene, altså du får de har 185 team som jeg nevnte, så du får anledning til å være på forskjellige team, slik at du lærer forskjellige deler av finans. Og når du har gått gjennom dette, så kan du da søke deg over i et program som heter Launchpoint. Og Launchpoint, hensikten er å gjøre deg til en porteføljeforvalter, med andre ord en hedgefondforvalter, en av deres porteføljeforvaltere. Og du går da gjennom et program der. Hele saken tar 7 år. Så når folk lurer på hva som skal til for å bli en god forvalter, god trader eller et eller annet sånt, deres program er på 7 år. Og hensikten da er å få det opp. Du blir da junior porteføljeforvalter til å begynne med, altså sitter sammen med en av porteføljeforvalterne og lærer da. Da kan du finans, og så lærer du alt, hele businessen. For først er jo da å lære analyse og prøve å finne ut hva som er dyrt og billig, om man vil. Og så tar man da skrittet opp til å sitte på en desk eller sitte som junior forvalter og lære seg hvordan man bygger posisjoner, hvordan man bestemmer størrelsen på posisjoner, hvordan man sikrer posisjoner med ulike instrumenter osv. Så det er et 7-årsprogram frem til at du blir egen porteføljeforvalter, eller kan kalle deg selv en hedgefondforvalter, hvor du da får tilført kapital fra Steve Cohen, altså, eller fra Point 72 som forvaltningsselskapet heter, og du blir allokert kapital. Og der er en komité som da allokerer mellom disse forskjellige 185 i teamene. Og de har faktisk lite folk som slutter i virksomheten.
Så hun fortalte at akkurat nå var den første som hadde gått gjennom syvårsprogrammet, var nå ferdig forvalter. Så når man tenker seg at i Norge er det, altså, går folk fra analyse omtrent rett til å være forvalter, eller meglere går og blir forvaltere, de er liksom forvaltere dagen etter, så er det et litt annet system som brukes. Men så er de også et av verdens beste, mest vellykkede hedgefond, og som Millennium, som vi har snakket om, altså da med ulike forvaltningsteam som da opererer uavhengig av hverandre, men som til sammen bringer en inntektsstrøm, altså en avkastningsstrøm inn til the mothership, om du vil, inn til liksom hovedfondet, og som gjør at de har veldig lav volatilitet og veldig, veldig gode resultater. Så det er eksempel til etterfølgelse, vil jeg si, når det gjelder grundighet. Har du investert med dem? Nei, jeg har ikke det. Jeg har ikke det. Jeg har egentlig aldri investert med Steve Cohen, men jeg har investert med multistrategi hedgefond med godt resultat, og multistrategi gjorde veldig bra også i fjor. Og hvis du ser på Millennium, jeg tror Millennium har ett tapende år, og det var vel 1993 eller noe sånt, og det var bare noen prosentene, ellers har de tjent penger hvert eneste år. Så det er mye, mye tale for den type organisering, hvis man kan få det til. Og vi har jo snakket om dette her i forbindelse med oljefondet, og også hvorfor ikke oljefondet gjorde det, som var rett og slett problemet man ville ha hvis noen, altså fordi de betales jo, de får en andel av verdiskapningen, som altså den positive avkastningen som de skaper. Og for oljefondet så ville problemet være hvis noen gjorde det veldig, veldig bra, rett og slett. Du kan ikke ha folk som gjør det for bra. Da griper staten inn, og nå har man jo et eksempel på det med Argentum og Vestre, hvor hele ledelsen i Argentum trakk seg. Så det er vanskelig. Jeg har et triks, forresten. Vi må være litt kjapp her, for vi har jo hatt så mye nedetid i løpet av opptaket av denne episoden, så vi kan ikke gå så langt i dag. Vi må bruke tida vi har. Ja, men jeg har et triks i forhold til hvordan man kan få Norge til å for eksempel øke strømstøtten, sette fastpris, eller makspris, sette makspris for næringsliv osv. Hvis du så i, altså jeg vet ikke om du har fulgt med så mye på hvordan politikken har vært rundt subsidiene til Ukraina, men det har jo vært, Norge har jo vært litt sent ute i forhold til andre land. Altså det har jo vært, mange land har jo vært mye tidligere ute av Norge. Vi har ikke akkurat vært ledende på timinga. Man har nå bidratt en del, men Norge har jo veldig mye å bidra med. Og så denne uka så snudde Støre momentant. Og det kom under 24 timer etter han ble intervjuet av det franske nyhetsbyrået AFP. Og de sa, konfronterte han med om han var krigsprofitør, og så sa han nei, det er ikke krigsprofitør. Og forresten, kanskje vi skal bli den største bidragsyteren av alle til Ukraina, sier han i samme intervjuet. Eller de sier han hintet om det. Og så går det noen timer, og så står han på talerstolen og sier at vi skal gønne på noe med Ukraina. Så svaret er jo enkelt da. Man må jo bare få en fransk journalist til å stille et spørsmål om norsk strømstøtte. For det er der fokuset ligger, tror jeg. Ja. Hvis man har lyst på jobb i NATO eller FN, eller hvor det er man driver å drømme. Noe fransk snakkende land, i hvert fall. Og, så er det viktig at de nyhetsbyråene fremstiller det positivt. Ja, jeg ser poenget ditt, og du hørte hva jeg sa om hvordan man oppfattet det. Altså, når du kommer fra Norge så tidlig, så ofte så vet jo ikke folk noe som helst om landet. Men det var jo morsomt at det første de sa gikk på at man hadde gitt bort kraften. Det var jo helt liksom,
Det må ha stått noe om dette, eller en artikkel om dette her i amerikanske aviser, fordi det er veldig sjelden. Jeg kan ikke huske en gang, faktisk, bortsett fra Nobels fredspris. Det kan være at den assosieres med Norge, men annet enn det så kan jeg ikke huske en gang hvor jeg har vært på en konferanse hvor noen har liksom hatt noe inngående kunnskap, selv om det er forbausende mange amerikanere som har vært i Norge, men i hvert fall ikke noe inngående kunnskap om hva som skjer i norsk økonomi. Oljefondet kjenner de til, for øvrig. For første gang så var en representant fra oljefondet altså NBIM, på konferansen. Det var han er ansatt ved oljefondet i Nordmann, ansatt ved oljefondet i New York. Men før vi mister connection igjen, så jeg tror vi skipper å snakke litt om makrotall. Jeg kan ta det opp i nyhetsbrevet, litt forskjellige scenarioer for å prøve å forstå. Vi har prøvd å bruke uka på å forstå litt de her mystiske makrotallene som ikke helt rimer med virkeligheten, virker det som. Men vi har en 4-5 teorier, jeg kan legge det med i nyhetsbrevet som der. Men da kan vi gå rett til, du er jo på en måte i, altså du er vel ikke i, var det i Ohio? Men hvor var det denne dumme ballongen hva ble skutt ned? Men du er jo i hvert fall i landet der folk, der det er verdensmesterskap i å være hysterisk over alt mulig mellom himmel og jord. Er det mye snakk om teknologi som er en 300-400-500 år tilbake i tid? Nei, det er ikke det. Det har fått veldig liten oppmerksomhet, til tross for at jeg ser at det er på forsider av avisen, så har det fått veldig lite oppmerksomhet, eller synes å få favne veldig lite oppmerksomhet hos amerikanere generelt. Men jeg tror det må ha, altså i utgangspunktet, altså, kineserne hevder at det er en værballong, og amerikanerne mener at dette er en etterretningsplattform, altså en etterretningssensor, og som da har kommet inn over deres område. Og jeg må jo si, altså, det er jo to ting med det der. For det første så finnes det langt mer avanserte sensorer i dag, som er der oppe, og som man ikke kan gjøre noe med. Satellitter er en av dem, og høytflygende droner og høytflygende andre ting gir disse bildene og har fantastisk oppløsning. Altså, du kan det si gjør jo også TikTok. Altså, artikkel, og mange andre ting. Men det eneste, men TikTok sender mye data tilbake. Og det er litt, TikTok er litt nærmere bakken og ser ting litt tydeligere. Ja, jeg har fått med meg at justisministeren har hatt TikTok på jobbtelefonen sin, og det er jo klossete, men det tror jeg også justisministeren. Ja, det tror jeg også justisministeren innser, for å si det på den måten. Men poenget er at arvinger og reality-kjendiser, det er regjeringen. Ja. Men nå er vel Mel og Tonje Brenna noen av de som i hvert fall fra min sted har virket mest solid i denne regjeringen. Vi må også si at du håper Tonje Brenna blir bra og innlagt på sykehus nå. Det har jeg dessverre ikke fått med meg. Komplikasjoner med diabetes, så jeg håper det går bra. Ja, så det var ikke noe ønsker greit. God bedring på generelt grunnlag. For all del. Men poenget tilbake til denne ballongen, da, det er at man innhenter disse dataene. Altså, normalt sett så har man ikke noe problem med å innhente disse dataene. Du kan si den eneste fordelen en ballong har, det er at den er saktegående og da kan få med seg mer. Men annet enn det, så er det et, du sa, teknologi som er mange hundre år gammel, ikke sant? Og det er ikke høyteknologi, selv om selvfølgelig linser og sånt noe ombord i en sånn sak, eller som henger under en sånn sak, er nok oppgradert til dagens standard. Men det virker jo, altså, jeg tror folk syns at det virker jo litt, det er litt sånn hoderystende at hvorfor øke spenningen med Kina med å sende et fly opp for å skyte den ned? Nå vet jeg ikke hva begrunnelsen for å skyte den ned er, om man sier at man er redd for at det skulle dette med amerikansk. Ja, det er nok. Men det er interessante ting rundt nedskytinga, da. Det er to ting som har skjedd. Det her er første combat-testen til F-22. Første gangen F-22 har blitt brukt i combat. Du kan kalle det det.
Og det her er første gang over amerikansk jord at et jagerfly har inntatt en kampposisjon. Altså, nå var det vel over sjø, for å være helt presis, men i amerikansk territorium. Mm. Ja, var det over sjø? Ah, ja, ja innsjø ja. Kanskje. Ja. Ja. Men det er noe over landejord, altså. Der du må ha amerikansk pass for å bo permanent. Ja, det er amerikansk område, det er ikke noe tydelig om at det er en del av USA. Men det var bare interessant, så finurlighet, og selv om det var en rimelig sti, det er liksom rart å se et jagerfly skyte ned en helt stillestående sak, det jo kommer til. Jeg er helt enig. Men det virker veldig hysterisk. Much to do about nothing er det det virker som. Men, ja, men som sagt, at det er jo ingen, det er ingen som, det er jo ingen, rett og slett ingen som snakker om det. Ja, men tross, republikanske politikere snakker jo konstant. Ja, det gjør de. Som om det her er det viktigste som noensinne har skjedd. Ja vel. Ok, men mer poenget er klokskapen av å nøre opp under konflikt mellom, altså, eller spenningen for så vidt, mellom Kina og USA, i, slik verden er i dag. Det, jeg kan ikke si at... at det er åpenbart, at det virker åpenbart klokt å gjøre det. Og vi vet heller ikke hvilken respons som Kina kan ha på dette. Så. Responsen foreløpig har vært at de er veldig skeptiske eller kritiske til at de gjorde det. Og så er det that's it. Så. Tror nok at det her er much ado about nothing, selv om de ble skutt ned. Vil ikke du si det? Ja. Eller det? Jo, altså vi får håpe at ikke dette blir en sånn en sak som gjør at det eskalerer på en måte. Altså, verden har behov for avspenning og fred, ikke det motsatte. Ja. Nei, det, men vet du hva, altså, det var en ting som kom ut på grunn av denne ballongen som jeg synes egentlig var ganske positivt. Og det var at vi fikk på en måte et fokus på at Kina og USA er i reelle samtaler, og man nærmer seg en slags detant. Så min konklusjon med det her var at daven, USA og Kina kanskje ikke er så anspent. Kanskje den her krigen i 2025, at det er helt urealistisk. Jeg vet ikke, Blinken avbrøt umiddelbart reisen sin til Kina da denne ballongen ble oppdaget. Jeg vet ikke, jeg er enig. Ikke da den ble oppdaget, det var vel da den hadde i avisa. Ja, det kan gå. For den ble oppdaget lenge før. Ja, det har du helt sikkert rett i, altså man har sikkert trekket den tidligere enn det. Men altså, jeg synes ikke at dette er gode nyheter i den polariserte verden som det nå har blitt, altså, det må jeg si. Men du skjønner hva jeg mener, ikke sant? At vi fikk høre en historie om at det her forstyrrer USA og Kina som prøver å finne en slags måte å jobbe i lag på igjen. Mm. Og at, ja, jo, jo. Så det overrasket meg at det var liksom på bordet. Jeg var ikke klar over at det var på bordet. Nei, så det er mange måter å tolke en sånn situasjon på, da. Ja da, det er riktig det. Det er riktig det, men du kan si at hvis man var i ferd med å komme nærmere hverandre, så var jo dette her liksom både, så var jo dette klosset da, for å si det mildt. Men altså, kineserne hevde jo at den blåste ut av kurs. Amerikanerne hevde at det ikke er tilfelle. Så, altså, du kan sikkert analysere værmønstre og vind, slik at du faktisk finner ut om det ene eller det andre stemmer her. Men det er ikke det som er poenget. Poenget er jo at dette her har, at man har da gått lengre fra hverandre i stedet for å gå nærmere mot hverandre. Så får vi se om dette her er en ikke-event til uken. Før vi kobler av nå for i dag, så tror jeg vi må si god natt til våres yngste lytter, Sivert på 7 år. Absolutt. Absolutt. Fortell. Hva mener han å sovne allerede?
Det har han vel neppe, det er vel ikke, så hva er klokken da? Den er 11:30 her, så da var den 17:30 din tid. Jeg tror ikke en syvåring er det, men du kan jo... Selvfølgelig, det er jo spørsmålet han hører på da, podcasten er noe ganske dynamisk medie. Ja. Du kan jo utdype det litt grann da. Og... Hvis du vil lese mer om det, så kan du oppsøke Facebook-gruppa vår, det var en lytter som skrev en veldig artig kommentar, setter veldig pris på det. Vi setter veldig pris på spørsmål og kommentarer vi får, og... Ja, vi setter pris på at Sivert hører på også. Det gjør vi. Gå og legg det. Det er for tidlig. Men da er vi tilbake med, sannsynligvis med en episode på Patreon denne uka. Du kan jo nevne at det intervjuet som var med Wayne Himmelstein også. Som... Ja, det er det vi legger på slutten av denne episoden. Aha, du kan jo, okay. Du kan jo fortelle hvem han er og hvorfor det her var, altså hva du synes og hvorfor det var artig. Jo, altså Wayne Himmelstein er en veldig kjent kvant, altså kvantitativ forvalter, hedgefondforvalter, som jeg mener at han sitter i fondet hans her i California, forvaltningen drives fra Los Angeles. Men jeg har hatt glede av å møte han et par ganger, blant annet på denne konferansen her som jeg er på nå. Men... For de som er interessert i kvantitativ forvaltning, han snakker blant annet om opsjoner, bruker mye opsjoner, han har to fond, han har et absolute return fond, og han har det som kalles et tail risk fond, som vi var inne på med Universa tidligere i dag, som da skal beskytte deg mot store nedganger. Men altså, intervjuet som du gjorde, som jeg synes var virkelig, virkelig godt. Nå er jeg kanskje litt over gjennomsnittet sånn interessert i kvantitativ finans, men Wayne er en stor figur i det, og jeg synes at han forklarer ting på en veldig bra måte. Jeg synes den samtalen mellom dere, og også spørsmålene fra deg var veldig, veldig bra, og fikk ut veldig mye, blant annet. Altså, det var jo snakk om disse nulldagersopsjonene, altså disse opsjonene som bare varer en dag og så videre. Men han gjør det på en veldig pedagogisk og forståelig måte. Og det gjør at jeg synes at verdien av den samtalen dere hadde, den er for alle. Du trenger ikke å forstå, du trenger ikke å og ha en master i opsjonsprising eller noe sånt for å forstå hva det snakkes om og argumentene og grunnlaget for det. Så den er virkelig for alle. Jeg synes det var kjempebra. Hele intervjuet ligger på vår Patreon, som er vår betalingsmurtjeneste, der vi har alt ekstra innhold på Patreon, tiderpenger.no/patreon. Når vi har sånne intervjuer, så legger vi også et utsnitt av intervjuet i slutten av episoden. Så det siste ca. 10 minutter av denne episoden er et utsnitt av det intervjuet, for at du kan høre litt på det hvis du ikke vil høre via Patreon. Apropos det, er ikke liksom den Patreon-nivå, altså det koster det tilsvarende av en kopp kaffe, var det ikke det vi sa? Ja, i hvert fall med inflasjonen, jeg kjøpte kaffe på... Ja, det var det jeg lurte, nå lurte jeg på hva som hadde skjedd etter 1. februar om kaffeprisene hadde gått enda høyere. Jeg vet ikke om du har vært borte, men alle priserne er reversert når VG og NRK har kjørt saken hardt, så... Jeg regner med regjeringen tar sikkert seiersrunde på det, men jeg synes det ser ut som det er media som har guilt-trippet de her steinrike kjedene til å... Ja, men var det ikke én kjede, altså slik jeg oppfattet, eller vi hørte om det, ja, nettopp, men som det har holdt igjen, og dermed så senket de andre prisene også, men det forteller jo, altså uansett, det forteller jo om marginer, hvis du har anledning til å gjøre det. Men da kan vi se på diverse Coop-lederlønninger og sånn. Så. Det sier jo også litt om marginer. Det er sant. Og alle kjedene, egentlig. For ikke å snakke om formue. Og... Når man har tolvmure, så forplikter det ganske mye også. Du har et ansvar for landet som du kanskje ikke har like mye i et land uten så store tolvmure. Det er sant. For øvrig har jeg en god nyhet her, og det er at solen har kommet frem her. Altså vi har holdt denne podcasten gående gjennom, det var ikke en orkan, men det var definitivt en storm. Og helt til at nå er alt bra igjen, nå er solen kommet ut, og
det var lynnedslag, og det var alt som foregikk. Det er nesten 4 timer siden vi startet oppdaget. Ja, det har vært faktisk minst 3 forskjellige nett vi har hørt på. Og i mellomtiden drenet jeg mobiltelefonen min for data, det er også brukt. Ja. Før vi runder av og gir de siste 10 minutterne til Wayne Himmelsheim, så skal jeg si at denne uka har jeg booka det største intervjuet vi har, største intervjuobjektet vi har hatt. Det kan selvfølgelig gå galt, fordi at det her er høyt opp, det her er et høyt nivå, altså. Det er ikke Donald Trump, men det er rimelig høyt. Og, så det kommer ut i slutten av denne uka hvis alt går etter plan. Det tror jeg det gjør. Og hvis ikke, så har vi også et arkiv av masse interessante intervjuer vi har gjort, og ekstra innhold, og alle spørsmål og svar fra Peter og så videre. Men da tror jeg vi runder av med Wayne. Det høres ut som en fornuftig plan. Ha en fin uke. God tur tilbake. Tusen takk. In recent conversation I had, is people were making the comment that in Sharpe ratio there's a variable where you put in the risk-free interest rate, and everybody for the last 10-20 years has just left that at zero because there's been no real rate, right? So it's just been return divided by volatility is your Sharpe ratio, but now it's your return minus the risk-free rate, right? So you did 6% and the risk-free rate is 5 or whatever, and now you've only done 1, right? And so divide that by your volatility and you're not looking that good. The point is that the risk-free rate now has a fundamental, to use your word, is a fundamental game changer, right? It says that you don't just have to perform. You don't just have to do 10% a year. You have to do better than what people can earn just putting their money in a money market account. You know, and that becomes, of course, harder. And then to do interesting things in the hedge fund world, you have to borrow money, you have to leverage. And so leverage costs a lot more. So now you've got a bigger hurdle that you have to beat when you have ideas, right? Your cost of getting to the result is higher, of course. So all that said, yes, that's a fundamental change. There's now a new hurdle in town, and of course, no longer free money. My earlier point of not being a predictor is all that is true today, and all that looks like it's going to be true certainly in the near term or to medium term. But it's completely possible that in a year and a half from now, the Fed is back to lowering rates. That's the bigger point I was making, is that we can say that, yes, it is different now, quote, in now is in big all caps. But that doesn't mean that we're not going to be back to where we were in the, you know, 90s or last 10 years in 2 years from now. And we just never know. I've seen it all. And so that's when I want to make the highlight is yeah, today is harder. And I think today, to your earlier point, enables people who have better strategies to shine brighter. And it's, you know, it's tough when we're doing the right thing years ago. And in the bull market, somebody else is literally just bought the S&P and they outperform us in pure return, maybe not in having as low volatility, but they outperform us on a pure rate of return, and because they just bought the market and it was up 30%, right, or something similarly crazy. And so that, yeah, that's hard. It's hard to shine in the, you know, when everyone else's lights are so bright. And so now that's nicer for people like myself. Okay, it's not so easy out there. Now you see the value of a professional or the value of someone who has those expertise. But I also know that it may not last. And so we take it while it's here. We do our best, but we continue to, of course, do what we do. Peter, who is now in Miami visiting Goldman Sachs, has a long history of trading, running several hedge funds, and always had that approach, that sort of George Soros approach, that you speak to the Financial Times at 10 past and you say you're bullish the dollar. You hang up the phone and you read the news story and you're shorting the dollar immediately. Mm-hmm. And that ability to change your mind is so beautiful, but it's pretty rare in society. Almost only traders or hedge fund managers have that ability, I feel. Hmm. It's rewarded. Yeah, that's interesting. I mean, I look at that as just objectivity, right? Are you an objective person or not? And I guess to your point, it being highly objective, i.e. not letting your past opinion weigh on you, not having what's called sunken bias, being
more sunken into what you've put more work and effort into. And there, I see that a lot actually in more in the fundamental analysis world, as somebody spent a year studying a company and kicking the tires and talking to the management. And so even if it's not as great in the end, you've put a year of your life into it, right? And so you're almost sunken into the your own efforts rather than the objective outlook of the company. All those things do tend to happen. They're known biases all over the place. Is that why there's only buy recommendations on companies? I don't know about that. I think there's probably many reasons why people are naturally optimistic, and we've been in a bull market and all those kind of good things, and there's all this effort put in. Yeah, I mean, it is easier to be a buyer than a seller over time. The market has on average gone up, right? So it's this kind of natural bias of everyone that to be positive. But so I think this reliance on is really just attachment, is what I was thinking. Attachment to what people have worked on and done, and the inability to maneuver is certainly something that's very common in the world. People get stuck with their opinions and get attached to their opinions. And I think you're right. It does make for better hedge fund managers, but I think it really makes for better everything. I mean, I can't think of necessarily a different industry, but if you're a journalist, I don't know, I don't know why I came up with that example. And you find it, you know, you're writing a good story, and then while you put all this work into it and you love the story, but then while you're writing it, something else happens that's much more interesting. You know, how do you just scrap all those great words you've written and start with that new thing that you know some people will and some people won't? You know, and that results in, I guess, the award-winning journalist versus the other one, right? And I don't know, maybe, you know, but over time, I do believe that being more objective and having the ability to switch on a dime and go with the facts or what is seems more powerful is a very valuable behavior, human behavior. And so, yeah, I've been that way for a long time. Maybe it's helped me. I haven't really noticed how much that aspect of me has helped me. I think it's just kind of the whole thing in a package. I see different qualities or attributes that are helpful, but certainly that objectivity is extremely valuable in many areas of life. I read your letter to investors, the one you put out on New Year's Eve. And the first point you got right into the meat of it in the beginning. The most baffling fact of 2022. Stocks slid through the entire year, yet VIX, or implied volatility, just hardly moved. Right now, the VIX is at 19. It's been hovering around that point, give or take, through the whole last 14 months. What do you think happened? Or can you explain it? Or does it matter why it happened? Yeah. So, I mean, first things first, it doesn't matter in the big picture. We back to, you know, we have to just react, right? So the question we ask most is, how do we trade this new environment, right? That's first step. But let's put that aside and talk about the why, or I'm going to call it the possible why. I don't think that there's ever a concrete why, because every time we make assumptions as to why things happen in the financial markets or the capital markets, it really is hypothesis. And I don't know that what is ever provable, but I know there's a lot of good theories out there. And so, sure, I have some theories on why vol did what it did. I think they're good theories, and they align with the facts. And so those can be some theoretical whys. So what are those? The first and foremost, I'd say, is the that vol is a, I'll call it, other people have called it kind of the panic asset, right? Vol is the fear asset. VIX has often been called the fear gauge. So one of the big problems of 2022 is it wasn't really that scary. Like, just to call it, you know, very simply, there wasn't a panic event. I mean, so what was there? There was a slow changing economy. Right. And so people said, oh, now there looks like inflation is creeping up on us. Right. And there's clear signs. And then with that information, there is going to be, or there was and is, numbers that come out that continually support or push against this
inflation risk. And what am I talking about? Numbers. It's the main ones, right? We've got GDP and we've got unemployment, jobless. We've got consumer price index, right? What are the cost of goods? So people are looking at all of these metrics, and all of these metrics are rolling out slowly. It's not like there's new information tomorrow. It's every quarter or month, we're going to get a new stat. And that stat is a small influence or small to medium influence on this bigger inflationary picture. And so these numbers roll out ever so slowly. And then the Fed rolls out ever so slowly with what it's thinking of these slow moving numbers and how it's going to slowly move to it appears what's going on. So my point in all this is that there is nothing panic stricken. It's not the COVID or 08 environment, if you want to call it two crises that are actually fear inducing crises, are in 08. People were worried whether there's going to be banks tomorrow, right? Can I get my money out of a bank? Will my insurance policy still pay? Right. These are fundamental financial constructs of the system were in jeopardy. In COVID, it was like, are we going to be alive tomorrow? I mean, talk about fear, right? Is the world population going to chop in half? That'll certainly cut down production. I mean, obviously that's a silly thing to say, but the point is these things were extreme and panic inducing, and so vol spiked egregiously or significantly. Compared to the slow moving, slow data to slowly adjust this potential issue, the fear just wasn't there. And more than the fear wasn't there, what I've dubbed it in my language, in my letter, and in talking to our own investors, is what I call bounded uncertainty. So uncertainty is what we all fear, and that is what volatility in the VIX is, and we call it fear. It's really uncertainty.